Lillesøster går til barnehagen. I dag skal farmor følge lillesøster til barnehagen. Oi, det regner ute, sier farmor. Hva skal du ha på deg? Genser, sier lillesøster. Jeg vil ha på meg den grønne genseren til storebror. Ja vel, sier farmor. Og skjerf. Det gule skjerfet til mamma. Ja vel, sier farmor. Og perlekjede. Det rosa perlekjedet til storesøster, sier lillesøster. Får du lov til det da, spør farmor. Ja da, sier lillesøster. Og caps. Den blå kapsen til pappa. Men er ikke den for stor da? Nei da, sier lillesøster. Den er helt passe. Og regnjakke, sier lillesøster. Den røde regnjakka. Fint, sier farmor. Men vi må ha på gummistøvler. Det regner ute. Nei! Jeg vil ikke ha på støvler. Jeg vil ha på de røde skoene. Det regner ute, og uten støvler blir du våt. Nei, sier lillesøster. Jeg vil ha de fine skoene mine. Ellers vil jeg ikke gå i barnehagen. Jeg vil ikke. Jeg vil ikke. Jeg vil ikke gå i barnehagen. Jeg vil ikke. Neimen, lillesøster da, sier farmor. Da får vi heller gjøre det sånn. Du bestemmer hva den ene foten skal ha, og jeg bestemmer hva den andre foten skal ha. Ja vel da. Så går lillesøster og farmor til barnehagen. Det regner, og på veien er det mange søledammer. Lillesøster tramper med begge beina i søledammene, så det spruter. Når de har gått et stykke, møter lillesøster og farmor naboen. Han ser forskrekket på føttene til lillesøster. Men farmor, sier han. Lillesøster har jo... Ja da, sier farmor. Ett, to, en støvel og en sko. Så går de videre. Lillesøster kjenner at hun er litt våt på den ene foten. Ved skolen står de store guttene i porten. De ser på lillesøster og de ler. Farmor, roper en av de. Lillesøster har jo bare... Ja da, sier farmor. Ett, to, en støvel og en sko. Nå kjenner lillesøster at hun er veldig våt på den ene foten. På trappa til fiskebutikken sitter Pus. Hun er også våt. Mjau, sier Pus og ser på lillesøster. Ja da, sier farmor. Ett, to, en støvel og en sko. Nå er lillesøster veldig våt og kald på den ene foten. I barnehagen står Lasse i gangen og tar imot. Hei, lillesøster, sier han. Så fin du er i dag. Har du kledd på deg selv? Ja, sier lillesøster. Men jeg er veldig, veldig våt og kald på den ene foten. Åh, hvorfor det da, spør Lasse. Fordi det regner ute vel, sier lillesøster. Sier Lasse. Ta på deg barnehagetøflene, så blir du snart god og varm. Jeg tar den våte skoen med hjem, sier farmor, så tørker den fortere. Og så setter jeg denne her. Farmor trekker den andre støvelen til lillesøster opp
av lomma. Du må ta på den også, hvis dere skal ut i dag. Klart det, sier lillesøster, og går inn til de andre barna. Ha det! Ha det bra, sier farmor, og går ut i regnværet. Snipp, snapp, snute. Så var eventyret ut.